Jeg heter Emil Hauge. Jeg 22 år. Jeg har tegnet hele livet, helt siden 3-4 års alderen. Min far jobbet som skiltmaler, og så malte han bilder på fritiden, var sånn hobbykunstner. Jeg tror at han var min første virkelig store inspirasjon. Jeg husker ikke så mye av han, men det må ha vært der det har startet. Folk har alltid sagt til meg, ja, men Emil, du må jo bli kunstner. Du må bli kunstner. Og da svarer jeg, ja, kanskje det. Ja, vi får se. Siden tegning og maling har vært en så stor del av livet mitt, så tror jeg det har virkelig vært med på å forme meg som hvem jeg er som person. Det å male bilder og det å tegne tegning er en måte for meg å uttrykke, og det å gi noe av meg selv til verden rundt meg. Det finnes ikke noen bedre følelse enn når folk ser bildene mine og sier, «Ei, det der, det likte jeg veldig godt». Jeg tror jeg begynte å ta meg selv litt mer seriøst etter jeg fikk møtt Henrik Uldalen og Martin Tjøholt. Utrolig hyggelig og talentfulle karer som virkelig viste meg at dette faktisk er et mulig levebrød. Det går an å leve av dette, det går an å leve av kunsten sin. Det var virkelig utrolig inspirerende. Jeg søkte på kunstakademi i fjor, men da kom jeg ikke inn. Jeg håper på at de nye oljemaleriene mine gir meg en bedre sjanse i år. Vi får se om det er det som skal til. Det å vekke en følelse i et annet menneske gjennom kunsten sin er... Jeg vet ikke om noen slår det, altså. Jeg er overbevist om at jeg har begynt å studere på kunstskole. Jeg vil sette meg i en kreativ og produktiv modus. Forhåpentligvis kan det hjelpe meg på vei til å bli det jeg har lyst til å bli.